Pixelgun 3D is coming out. Olá, people! Nå skal jeg spille, så nå er jeg ikke hørt på lang tid. Det er litt musikk i bakgrunnen da, men det er en tullete sang. Ja, det kommer snart noe bra musikk. Oi, der stoppa den der, ja. Ja, nå er jeg ferdig. Men nå er denne videoen er redigert. Jeg skulle ned litt her. Men Tobias sitter oppe her, han bare skal litt sånn da. Ja. Hæ? Ja, jeg skal spille figurer, men jeg bruker dem mine sløvete, altså. Jeg har ikke de kule tingene, men meg og Tobias, vi kan spille litt sammen. Ja. Friends. Hvis du ikke kan se en av videoene. You can't add a friend in online multiplayer. Min fred, jeg bare. Å, Tobias, kan du gå ut av kampen? Jeg har ikke noen kamp. Vent, kan du accepte friend inviten min? Jeg har invitert deg. Jeg er Casperino 2018. Hvis dere ser her, så har jeg ikke noe særlig. Casperino? 2018. Må da komme akkurat igjen. 2018. Invitation. Ja, du må kanskje quest. Du må accepte eller noe sånt. Skal vi se Armory, den har jeg allerede på, men. Vent, hva er ikke den greia mi ferdig? Nei, det er 4 minutter til, da. Sånn, nå begynner litt. Det er NCS-musikk. NCS? Ja. Ok, bare vent til vi kommer tilbake når vi har fiksa det her. Tror du det går? Vi prøver. Jeg vet ikke. Ja, hei folkens, jeg satt på start igjen. Så vi prøver nå. Bare start en runde til. Teamfight, vi tar teamfight. Ja. Og så. Custom? Nei, bare ta en vanlig. Jeg tok random, ja, sorry. Jeg tok dette random, ja. Ja, det går greit. Da må du overleve med en atombombe, altså. Ja, vi er på nuclear map nå, så join. Ja, men jeg tror ikke det fungerer. Bare trykk go battle. Go battle, ja. Og så loader den. Det skjedde det sikkert litt nå. Ok, vi må custom. Ja, det er custom alltid. Da bare venter dere litt grann. Og så heter vi kjempebra våpen. Ja, vi kan få spise litt hvis dere hører noen lyder, så bare. Ah. Oi! Det da var kneet mitt. Wow. Der, glemte jeg den. Hvorfor kjempe? Jeg kan lage den, jeg. Jeg hater bena mine. De er jo knekk, de knekker jo hele tiden. Vet du, nå synes jeg det var veldig lenge siden vi lagde en video. Ja, sånn, 2 måneder. 2 måneder føles lenger. Jeg tror vi kan ta et nytt med. Gratulerer ikke. Vi tar North Pole. Server name. North Pole. Jeg må si en ting. North Pole er veldig lite map. Ja. Og så passord. Jeg må ta te. Ok, nå er jeg helt ferdig. 4 minutter med bare, egentlig. Åh, da innholder du det. Ja. Innholder du. Tobias er da veldig pro. Takk. Har jeg pet? Ja, se, det er petet mitt. Han heter Per. Eller, ja. Du kan lage navn på den. Ja, jeg vet det. Jeg kaller han for Per. Du kan også skrive det som en ting. Ja, jeg har det. Har du? Ja, se, den heter Per. Ja, det gjør den. Ja. Det er en sånn. Sånn, tatt igjen. Hvor mange har du tatt? Du, vi har ikke konkurranse hvem som er mest. Sorry. Før så kunne vi ha det, men akkurat nøyaktig nå, så er det ikke det. Ja, det er alltid. Det legger litt da, men. Nubo Pro, så er det litt mye. Ja.
Egentlig så heter jeg Noob Gaffel. Eagle egentlig bedre da, for at det for at det kan fly. Hæ? Ørn, ja. Ørn ja. Er veldig bra for å fly. For hvis du har sånn, hvis du har jetpack, så kan ørn fly med, men katten kan aldri bli med. Nei, men bare følger nøft i fot. Der var eselhodet. Ok, jeg går til... Okay, vent, oh, ja, det var... Beklager, jeg avslutter rart det. Nei, den går bra. Og dør den? Den døde? Åh, nå bråker de. Der er du. Åja, du må ha evig gran med granater nå. Ja, du må få evig. Nå ja. Fikk jeg enten mer. Ja, før så var det når jeg spilte det. I gode gamle dager. Nei, jeg drepte meg selv. Det flyr ikke bedre. Åh, jeg har bare tre kuller igjen. Fly. Ja, angel. Ammo er litt... Er ikke det beste jeg lever på? Jeg kan ikke spille ordentlig med dette her. Vi går i ventilen. Åh, vet du, jeg bare tar en dæmon. Jeg har dæmon nå. Nå er jeg dæmon. Out of ammo. Der da. Jeg er dæmon da, så ikke bli redd når jeg kommer. Jeg er skikkelig dårlig sniper da. Egentlig vurderer jeg å dø nå, for jeg har så lite ammo. Pep! Og nå er det, nå er jeg ferdig. Og jeg har fortsatt bremser. Jeg lever! No! Yay! Da får jeg... Beklager, jeg kan ikke gå ned til et tap, men jeg kan ikke spille med sånne fettede fingre. Nei. Jeg har tenkt å redde deg. Jeg redder deg. Saving with my life. Åja, her skulle tre stykker. Okay. Gå bort! Jeg kommer til å holde deg spinke. Ok, la oss headshotte. Det er veldig enkelt å headshotte de lilla der. Ja. Det er jo ganske enkelt, ja. Edderkopper! Jeg burde kaste en granat også. Så nå lever jeg lenger, da. Er det ikke kult? Jeg har dæmon. Jeg kan bite en dæmon. Hva mener du å bite en dæmon? Åja, du har den. Han har en sånn dæmon-greie, i stedet for granat. Ja, men man kan få tre ting, da. Hoppa. Du! Der er det. Ja, jeg er ikke ferdig. Jeg må spise. Ja, gats. Åh, det er kul gønn, da. Jeg vet det, det er hvis du logger inn. Med Facebook. Det er granat. Bli til granat. Bli til granat. Nei, jeg har blitt ut. Spreng, spreng, spreng. Ja. Det er greit. Åh, vant jeg? Du fikk mest poeng. Overlegget. Sorry, altså, men jeg visste ikke det. Jeg er så stille så vidt på tiden, jeg. Ja, men vi tar en pause de, ja. Så vi kommer tilbake når vi har spist litt. Ha det!